Friluftslivet. Selve essensen av den norske folkesjela. Fra gammelt av har allemannsretten gitt oss rett til å ferdes, høste og oppholde oss I naturen. Friluftslivet Norges største fritidsaktivitet. En levende del av den norske kulturarven og en viktig bidragsyter til folkehelsa. Nesten overalt. Vi bor stadig tettere. Og I skyggen av ruvende kontorbygg vokser kull av barn og ungdom opp uten å få den kulturelle kompetansen for friluftsliv overført fra sine foreldre. Nå skal det reises enda et bygg. Men dette bygget gir en unik mulighet. Norsk Friluftsliv, Syklistenes Landsforening og 17 andre organisasjoner har vunnet konkurransen om hva toppetasjen skal brukes til. Her skal vi nå lage et besøks- og formidlingssenter for friluftsopplevelser og bruk av allemannsretten. Toppetasjen skal inspirere barnehager, skoleklasser, foreninger, grupper av alle kulturer til å bruke landets mangfoldige natur. Her kan de prøve ut et vell av ulike friluftsmuligheter som finnes rett utenfor, eller I byens store naturområder. Bygget åpner for mange muligheter inne eller ute. En tursti rundt og gjennom bygget tar deg med på en topptur til verdens første takbygde nasjonalpark. Her kan det også finnes fossefall, plass for hengekøyer, gapahuk som samlingssted og bålplass for tilberedelse av turmat. En via ferrata kan ta deg over til nabobygget, hvor en byturisthytte tilbyr soveplass I telt og sovesal. Senteret vil gi mange frivillige organisasjoner en arena for formidling, og inspirere til bedre byplanlegging med et mer urbant nærfriluftsliv. Vår drøm et fyrtårn som gir innsikt I allemannsrettens og friluftslivets betydning, og samtidig utsikt til framtidens muligheter for helsefremmende liv og bærekraftig naturforvaltning både I by og land. Vi gleder oss til å bli en del av hovedstaden. Kom inn, kom ut!